Må han som er så rik på herlighet, gi ditt indre menneske kraft og styrke ved sin ånd. Må Kristus ved trua bo i ditt hjerte, og du stå rotfesta og grunnfesta i kjærlighet. Må du bli i stand til å fatte bredda, lengda, høgden og dybden. Ja, kjenne Kristi kjærlighet, som overgår all kunnskap. Å Herre, la ditt ord bli min pust. La din puls bli min puls. La din hjertesak bli min. Hei og velkommen til Bibelpuls. Asbjørn Kvalbøn et kjent ansikt fra TV-skjermen i ulike programmer, og han har i en årrekke produsert andakter for Norea Mediemisjon. I dag han med oss her i Bibelpuls med en andakt om sorgens mange ansikter. Alle mennesker i alle land opplever sorg. Vi sørger dypt når en av våre aller nærmeste går bort. Men sorg kommer i mange farger og fasonger. Ikke bare når vi mister en kjær person. Til Norea får vi henvendelse fra mennesker som sørger over mange forskjellige slags forhold. Det ligger en sorg og verker når en skriver, for eksempel, «Be for mitt barnebarn at han må komme tilbake til Jesus». Eller en annen skriver, «Be om at hele familien min må bli ledet av Herren og bli frelst». Og en annen har tatt kontakt, «Be for et ektepar der alle barna har vendt seg bort fra dem». Og noen sørger over vanskelige relasjoner. Vi har fått denne oppfordringen, «Be for et ektepar som sliter. Be om at vår himmelske far må gripe inn. Han vet og kan». Enkelte har også en utvidet sorg i hjertet slik som denne. Vil dere være med og be for bygda vår? Her er lite kristen virksomhet. Be om vekkelse og fornyelse. Jo, alle opplever ulike grunner for sorg. Hvordan håndterer vi den følelsen? Det er fire måter å reagere på. Den første er rett og slett å fornekte det. Og si at det er ingen smerte, det er ikke noe tap, det er ikke noe som gjør vondt. Hvordan har du det, kan du spørre. Bare bra, lyder svaret. Den andre måten er å gjøre seg hard, stålsette seg både mot sine egne og andres vanskelige følelser. Da lider en kanskje ikke så mye, men ødelegger kanskje noe i seg selv, evnen til å ta inn over seg egne og andres problemer. Og så er det noen som ser på lidelse og sorg som den høyestes vilje, underlegger seg den i det de håper at balansen skal vippe i deres retning ved en annen anledning. Dette er en vei som for eksempel islam viser til. En kristen holdning er å falle til ro i troen på Jesus, vår frelser, og Gud, vår himmelske far. Men å akseptere lidelse og sorg, det er ikke så lett. Men ingen steder har vi noe løfte om at livet skal være enkelt. Jesus sa det slik, «Jeg har sagt dere dette for at dere skal ha fred i meg. I verden har dere trengsler.» Trengsler kan innebære så mye, og sorgen kan være en del av det. Den kan være med i mange store vanskeligheter, og Jesus sier at i den verden som vi lever i, vil det bli ting som skaper plager på en slik måte, at vi mer eller mindre føler bitterhet mot livet eller mot Gud. Men så har Jesus der i Johannes 16,33 føyd til den gode nyheten, «Vær frimodige, jeg har seiret over verden», sier han. Trengsler, vanskeligheter og sorg, det er ikke noe tegn på straff, men det viser til en mulighet
For Jesus sterkere enn Satan, mørkets fyrste, som står bak all ondskap. Gud har ikke sendt det onde, men han kan snu det i en god retning. Vi kan få en sjanse til å bygge opp en ny holdning til livet på den måten at vi følger forbildet fra Jesus. Bibelen har lært at lidelse skal lære oss utholdenhet, og når vi har del i lidelsen, så får vi også del i trøsten. Jeg snakket med en venn som hadde mistet sønnen sin i en trafikkulykke. Uten å tenke meg om, så spurte jeg, men du fikk vel en økonomisk erstatning? Han svarte med et trist blikk, hva hjelper penger når gutten min død? Og der og da følte jeg meg hjerteløs fordi jeg kunne spørre så ufølsomt. Kanskje livet har lært meg mer om hva som de virkelige verdiene. Salige de som sørger, sa Jesus. Jeg tror det blant annet innebærer, salige de som sørger for de kan komme til å oppdage hvilke verdier som virkelig betyr noe. Den oppdagelsen kan bringe en ny form for glede. Bibelen forteller om hvordan Gud forholder seg til oss. Han har skapt oss, han gir oss det vi trenger, han leder, rettleder, styrker og holder oss oppe dag for dag. Alt rammes inn av hans uendelige fars kjærlighet, som flombelyst av Jesu Kristi forkynnelse og hans frelsesgjerninger. Denne dybden av Guds kjærlighet kan vi knapt oppdage og skjønne noe av før vi selv har gått igjennom litt av sorg og smerte. Like før Jesus skulle dø, sa han, «Også dere engstelige nå, men jeg skal se dere igjen, og hjertet dere skal glede seg, og ingen skal ta gleden fra dere.» Ja, nettopp dette hendte for disiplene. Den tredje dagen sto Jesus opp fra de døde og viste seg for sine. Frykten ble kastet ut, troen fylte hjertene med glede, og de kunne leve med vissheten om at Jesus var med dem alle dager fra nå av. Mange av oss har levd så lenge at vi skjønner hvor mye de kristne vennene våre hjelper til at vi har det godt. Vi har oppdaget at ikke noe bidrar så mye i nattemørket til at vi får se stjernene. Mørket gjør at stjernene skinner fram. En gullsmed kan plassere diamanter og gull mot sort fløyel, slik at den mørke bakgrunnen får fram det skinnende og praktfulle. Og det skjer ofte, at de mørke timene, mer enn solskillstundene, gjør at vi oppdager rikdommen i vennskap og omsorg fra brødre og søstre. Forholdene i livet forandrer seg stadig. Vi kastes frem og tilbake mellom glede og bekymringer, lyse dager og sorger. Men ingenting kan skille oss fra det faktum at Jesus med og viser dyp omsorg for dem som elsker ham. Bibelen sier, «Verken død eller liv, verken det som nå eller det som komme skal kunne skille oss fra Guds kjærlighet i Kristus Jesus, vår Herre.» En gammel kvinne som hadde vært enke i mange år, og som hadde opplevd at 4 av hennes 9 barn hadde mistet livet etter å ha blitt utsatt for vold. Hun sa, «Jeg tror aldri Gud gir oss et kors som tyngre enn vi kan bære. Han ønsker ikke at vi skal miste motet. Fuglene synger etter stormen. Hvorfor skulle ikke vi også gjøre det?» spurte hun. Jesus sa etter at han hadde fortalt om det nye livet i evigheten, «Dette har jeg talt til dere, for at min glede kan være i dere, og deres glede blir fullkommen.» Han snakket om min glede,
Og dette var for ham en glede som verken fattigdom, lidelse, skuffelse eller til slutt en fornedrende død kunne ta fra ham. Det er en glede som han vil gi til alle som stoler på ham. Se det bare som en glede, søsken, når dere møter alle slags prøvelser. For prøvelser og sorger har noe å lære oss, og til slutt skal også du få høre ordene «Gå inn til din Herres glede». La nå sorgen som du kanskje bærer på nå få kreve sitt. Gå villig sorgens vei. Drikk hver dråpe av minnene, men prøv å hente ut alt de kan gi deg, av glede. Hvor står du om du fortrenger disse minnene? «Jeg er blitt villig til å bli renset gjennom sorg», var det en som sa. «Jeg prøver å lære meg å ta imot den ydmykt som en velsignelse.» Ta til deg gode trøsteord fra Bibelen. Syng gode trøstesanger fra sang- og salmebøker. Når sorgen tynger, så blir den mer i slekt med håpet. Det påstås at størstedelen av all sorg er anger. For det vonde kan skyldes at noe gjorde vi galt, eller var ting vi skulle gjort som vi unnlot å gjøre. Kan vi da gjøre noe med det som vi angrer? Ja, der kommer evangeliet om syndernes forlatelse inn i bildet. Den som bekjenner sine synder, skal få tro at Gud er trofast og rettferdig, så han tilgir oss syndene og renser oss for all urett. Har du tenkt igjennom akkurat dette og prøvd deg selv og lagt alt du angrer åpent framfor Herren? Jesus elsker deg. Han vil gjerne tilgi alt, også det som du angrer og vil legge bak deg. Sorg har lett for å gjøre oss selvopptatte. Blir du opptatt av din egen nød og nekter å bli trøstet, kan du bli som en død sjø som er fylt av salt, der ingen fugler flyr og ingen planter vokser langs bredden. I sorgen er vi fristet til å isolere oss, trekke oss tilbake fra andre, sitte alene og være tause. Men bryt igjennom det islaget som har lagt seg over sinnet ditt. Reis deg opp, stell deg og gå ut blant menneskene. Få se om det finnes noen som sørger der ute. Kanskje du er den ideelle trøsteren? Gud trøster oss i all vår nød, så vi skal kunne trøste dem som er i nød, med den trøst vi selv får av Gud, skriver Paulus. Til og med Jesus stilte spørsmålet omkring lidelse. Han spurte, «Min Gud, hvorfor har du forlatt meg?» Derfor forstår Herren oss når vi av og til spør, «Gud, hvorfor griper du ikke inn? Hvorfor tillater du så mye lidelse?» Han har inkludert vårt hvorfor-spørsmål i sitt spørsmål. Vi kan ikke forstå alt som Gud gjør, og vi kan ikke gjennomskue planene hans. Han er altfor stor til at han kan få plass i våre små hoder. Men kort tid etter at Jesus stilte sitt spørsmål, hvorfor, så sa han, «Far, i dine hender overgir jeg min ånd.» Han ble altså ikke værende i dette grublespørsmålet hvorfor, men han overlot alt til far, og det skal også vi gjøre. Det er lett å anklage Gud når han for deg bare er en fjern Gud, kanskje. Men det er vanskelig å anklage Jesus, som gjennom sitt ord og sitt liv kommer oss nær. Hvem kan kritisere en korsfestet frelser? Når jeg lever meg inn i Kristi lidelse, da kan jeg ikke si at Gud ikke bryr seg om meg. Naturen viser oss hele tiden at det gamle livet må dø for at det nye skal bli født. Om en blomst absolutt vil leve videre som blomst, så kan den aldri bli til frukt. Det må skje en veksling, det må skje en fornyelse, skal det bli frukt.
kanskje du sørger på en måte som gjør at ord bare preller av. Du blir lei av forklaringer, predikanter som snakker om at du ikke skal sørge. Du blir kanskje også trett av å be uten å oppleve bønnesvar. Da vil jeg si, du får lov å sørge på din måte. Og la sorgarbeidet skje i ditt tempo. Ikke bli trett av å be likevel, mens du på nytt overlater alt i Herrens hender. Det er svar underveis. Be om at Herren gir deg det du trenger, for han er glad i deg uansett. Det navnet er Kristus. Welcome to all our viewers throughout the Middle East and North Africa. We're overwhelmed with your letters and messages. Please continue to share your stories and your news with us. We know that many of you are living in the hardest of circumstances. We have so many messages every day as you continue to turn with me to chapter 8. What do you say? I don't know. You should be here by now. I mean, the program's already started, guys. I mean, it's not one to be late. Watching our programs, you find hope and fellowship with us. We've just received a message from brothers and sisters. It's so important. Are you okay? Who did this to you, Amin? Quick, give us some water. Amin, tell me who did this to you. What happened? Cancer of the serpent. Does this shape look like a circle? Ooh, yeah. And this message from Farah, whose family is against her becoming a Christian and against celebrating her birthday today. Farah, you're not alone, and we wish you a very happy birthday. We know that it is so important that Stat 7 reaches people who are isolated and suffering, people who are oppressed or who have lost almost everything.
we can encourage people in their faith. Connect with people who have no other connection to the outside world. Provide learning for kids whose lives have been turned upside down. Promote human rights and freedoms. Strengthen the local church. And broadcast God's love and light to those in their darkest hour. Noreas TV-partner i Midtøsten, Sat7, kringkaster håp via TV og sosiale medier hver dag til hele Midtøsten og Nord-Afrika. Det var her det hele begynte, når vi tenker tilbake på Bibelens historier om apostelen Paulus som begynte å gi evangeliet videre i landene rundt Middelhavet. Du kan lese mer om arbeidet vårt i Midtøsten og Nord-Afrika på norea.no, og følg oss gjerne på Facebook og YouTube. Ta imot velsignelsen til slutt. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren lar sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Og Herren løfter sitt åsyn på deg og gir deg fred. Amen.